Hvorfor skal folk stemme Rødt? De skal stemme Rødt fordi Rødt er det partiet som er for like rettigheter og for en sosial verden som gagner alle. Hva er hovedsaken til Rødt, eller hovedsaken til Rødt i Larvik? Det er tilgang til friluftsliv, gangbare samfunn, det er skole for alle. Men det ble ikke bare én sak, det ble flere. Det var vanskelig å prioritere dette her. Nå er vi på Sønderfløtunnet i Brunnanes, og hvordan er Rødt i forhold til strandsona, Venke? I strandsona så skal alle ha adgang, og strandsona skal være åpen. Og det skal være en strandzone som er for allmennheten. Det er veldig, veldig viktig. Og det skal være tilgjengelig for både deg og meg, som er relativt unge og friske. Og det skal være tilgjengelig for de som kanskje har et handicap. Næringspolitisk i Larvik, så trenger du litt mer arbeidsplasser, kanskje? Har du noen mening om det? Vi trenger gode arbeidsplasser. Vi trenger arbeidsplasser som ikke skader miljøet. Vi trenger nye arbeidsplasser med nye miljøvennlige bedrifter. Og vi trenger arbeidsplasser som ligger sånn til at det er lett for folk å komme seg til dem. Rødt er et sosialistisk parti, og det er greit, men hvordan er det setter hierarkiet her? Er det allmennhet, eller er det altså fellesskapet før individer? Hvordan er det? De består jo fellesskapet av enkeltindivider, og alle enkeltindividene har jo like rettigheter. Eller det burde de ha. De har vel ikke det bestandig da i dagens samfunn. Men vi mener at det skal de ha. Og da, men det er klart at et fellesskap i sammen må styre. Og det må prioriteres hva hver enkelt har bruk for, foran hva hver enkelt kan greie å grave til seg. Da ønsker jeg godt valg. Takk. Da får dere passe på å stemme på oss da, sånn at vi får satt i gang og kommer litt videre her i verden. Takk.